Hei, jeg heter Tobias Evensen. Jeg jobber i Nordbohus Asker og Bærum som byggeleder. I dag er vi med på overlevering av hustypen standard front. En overlevering fungerer sånn at vi går igjennom huset med kunden, hvor kunden har mulighet til å påpeke feil og mangler. Her har kunden valgt å gå for et stort kjøkken som de har levert selv og valgt en egen leverandør til det. Det gjør seg veldig fint i den toppetasjen her, med stue og kjøkken og soverom og bad på ett plan. Jeg synes det er en veldig fin planløsning. Du har liksom alt du trenger på ett plan, og så har du flere soverom og bad og sånne ting nede. Hei, jeg heter Morten. Jeg er kunde av Nordhus og er i dag med på overlevering av dette huset. Vi valgte dette huset på grunn av romfordeling og planløsning. Vi hadde en del krav når vi skulle bygge, og blant annet 4 soverom, 2 stuer, etc. Dette huset falt godt inn. Det passet bra rett fra katalog. Opptatt av å bygge så enkelt som mulig, noe Nordhus er klare for. Veldig fornøyd med Nordbohus og kvaliteten de har levert her. De har tatt tak i de tingene vi har plukket på. Det har fungert fra dag 1. Det viktigste for oss i Nordbohus er å ha fornøyde kunder. Bygge gode hus som kundene er fornøyde med.